Hei og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Pia, og jeg har en innkjøpsvideo fra Makeup Mecca å dele med dere i dag. Dette er to bestillinger slått sammen, fordi at jeg drev og sparte opp, for jeg visste at jeg hadde litt mer som kom, fordi at de har hatt noen utrolig bra tilbud i det siste. Så jeg ville vente til alt kom, sånn at jeg kunne vise dere det i en video. Jeg kommer ikke til å gå veldig detaljert inn på farger og sånne ting, fordi at det er en del av det jeg har kjøpt i dag som jeg og Guru skal lage en sånn swatch-video på. Men vi setter i gang med bestilling nummer 1. I den første bestillingen så bestilte jeg to av hver ting, for at jeg ville ha en til meg og en til Guro. Det første var en sånn dobbeltsidig kost. Det er med en blandebørste på den ene siden, og så en sånn litt sånn detaljbørste på den andre siden, som er bare en perfekt kost for når du skal ha hvilken som helst øyelukk, egentlig. Det er også en veldig sånn grei ting å ha med seg på reise, fordi at du får da to koster i en. Neste var noe jeg så som jeg bare falt pladask for. Det er en Ultra Matte Lip Popstick i fargen Addicted. Det er en litt sånn mørk, rosa fargeting. For det første, jeg elsker jo matte leppeprodukter. Og jeg har fått veldig sansen på sånn dyp rosa farga på leppene. Jeg har gått litt bort fra rød. Jeg er fortsatt veldig glad i den klassiske rødfargen. Men sånn til hverdags og litt mer sånn til normalen, så har jeg blitt litt mer glad i de dype rosa fargene. Swatch-videoen som Guru skal filme for dere er på de palettene her. Det er tre forskjellige paletter som jeg kjøpte til 50 kroner stykket, for de var på tilbud, som sagt. Jeg har en som heter Nude. Det er nude-farger. Det er kanskje ikke den største overraskelsen utifra navnet, men det her er en sånn perfekt palett til meg, fordi at det er alle de fargene jeg elsker å bruke. Så har du en som heter More Nudes, som på en måte da er oppfølgeren av den dere så i stad, vil jeg tro. Altså, det får meg til å tenke litt på sånn som Naked Paletten, for den her går litt mer i de lyse rosa fargene igjen enn de brune som var i forrige. Og det var jo sånn Naked Paletten gjorde med nummer 1 og 2 også. Den siste heter Party, så da kan dere jo bare tenke dere at fargene er litt annerledes. Her var den ene fargen knust, det er den svarte på tuppen her, men det er fortsatt en del farge igjen, det er bare liksom på en måte øverste laget som hadde knust vekk. Jeg regner med at det er noe som skjedde i posten, så det her er ikke noe jeg gidder å på en måte sende mail til Makeup Mecca om og sånne ting, for jeg er ikke en sånn person. Altså, så lenge jeg kan fortsatt bruke produktet, så spiller det egentlig ikke så veldig stor rolle for meg, så de her skal Guro da vise dere litt mer i detalj med farger og sånne ting. I januar eller februar tror jeg det ble at de her kommer til å komme ut. Det er kanskje ikke en stor overraskelse at det jeg skal lage swatch-video på er et leppeprodukt. Det her er en sånn balm-stick-ting som heter Moisturizing Lip Balm Chubby Stick. Jeg vet ikke hvor mye farge det kommer til å bli og sånn på de her, men jeg ville veldig gjerne prøve dem ut, for jeg elsker leppeprodukter som gir fuktighet, men også kanskje gir litt farge i hvert fall. Så jeg håper det er litt farge på dem, men det kan vi jo finne ut av når vi swatcher den. Men det er 10 forskjellige farger, så jeg har masse nå å vise dere i den videoen, og det er i alle typer nyanser, og jeg bare gleder meg. Jeg har en her som jeg kan vise dere som jeg er ganske spent på, som er en dyp rød som heter Rock in Red, som jeg kan swatche for dere. Jeg bør ikke være, se her da, det er jo farge på dem, og de er så deilige og myke. Førsteinntrykket er top notch, for å si det sånn. Det var bestillingene mine fra Makeup Mecca i denne runden. Jeg håper dere likte den videoen her. Jeg håper dere gleder dere til å se disse produktene litt nærmere. Vi kommer selvfølgelig også til å bruke dem i sminkevideoer etter hvert. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!